Og god... Nei, vent da. Og god morgen fra Bali. Denne videoen her skal forhåpentligvis hjelpe deg litt med noen par praktiske ting som er fint å vite om før du kanskje skal din første tur til Bali. Og dette er ting vi skulle ønske vi visste om før vi hadde vår første tur hit i 2019. Og siden den gang så har vi vært på både Bali og Indonesia overalt rundt omkring 3 ganger, og har samlet opp noen par gode ting som vi tenker kan komme godt med. Og hvis du er ny for denne kanalen her, så er jeg Elias, og med meg så har vi Kajsa, og sammen er vi Elias and Kajsa. Lever litt gjennom kameraet vårt, og ønsker å inspirere og tipse til gode reiseopplevelser, og by litt på eget liv også. Så jeg håper noe av det her kan komme nyttig med til din neste tur, og hvis du gjør det, så vurder gjerne å abonnere. Vi trenger hver eneste en av dere, og håper at dere kan være med videre på turen. Og med det sagt, så la oss hoppe inn i første tips. Og det første tipset kommer til å komme veldig godt med allerede fra du lander på flyplassen, og dette er kanskje det første du burde ordne i det du kommer hit, og det er SIM-kort. Altså, det er det første vi ordner i det vi lander, og det er kanskje noe av det beste vi har når vi er her nede. Det er så enkelt og greit, og du har 2 options. Du kan enten fikse det med en gang du lander, sånn som vi pleier å gjøre, på flyplassen, eller du har muligheten til å kjøpe det på andre litt mindre shopper rundt om på Bali. Det kan være litt grann prisforskjell, men sist gang vi sjekket nå i 2022, så opplevde vi ganske liten prisforskjell. Er du ute etter å spare litt penger, så kan du kanskje kjøpe det et annet sted, men ellers så finner man gode pakker på flyplassen. Og prisene her er superrimelige. Det er garantert noe helt annet enn det du er vant til å ha i hjemlandet. Det er litt forskjellige aktører på markedet som tilbyr deg forskjellige ting, og du kan lese litt forskjellig om hva som faktisk er best. På flyplassen kommer du også til å møte på flere forskjellige pop-up-shopper som prøver å få oppmerksomheten din, men anbefaler absolutt å gå direkte til Telekomsil. Telekomsil er definitivt de som har gitt oss best dekning overalt i Indonesia. Om det så har vært på en båt langt unna Bali, eller om vi har utforsket rundt her på øya, så har vi alltid hatt det vi trenger. Og altså, den utsikten her tar meg over til neste tips, fordi vi har jo utrolig mange muligheter på å velge bosteder når du skal være her i Bali. Akkurat nå så befinner vi oss på et ganske nice resort. Og når du er her på Bali, så har du altså så utrolig mye å velge mellom. Altså du har alt fra sykt fine villaer til de typiske high-end resortene, eller både fine og litt billigere hoteller. Og så har man så klart, hvis man er litt sånn på budsjettreise og ønsker å bo på hosteller eller noe mer i den gaten, og det er altså så sykt mye forskjellig du kan finne og velge, og du har typ alle prisklasser, og du treffer enhver smak, det kan jeg garantere deg. Og nå bor vi jo på det resortet her, og det er nødvendigvis ikke så ofte vi pleier å gjøre det, men vi liker ofte å bare avslutte turen vår, eller kanskje starte turen vår på et sånt her sted, ha et deilig hotellrom, og bare ha litt i rammene rundt oss. Det er veldig deilig, og det er masse å velge i, og du finner de aller fleste stedene på øya. Men det som kan være litt vanskeligere å velge i er villaer. Når det kommer til de villaene her, så er det flere måter å booke det på. Hoteller, typisk, så vet man allerede hvor man pleier å booke det. Det er liksom hotels.com, booking.com, disse klassiske sidene. Men når det er med disse villaene, så har man noen par options. Ja, du kan finne det på disse vanlige bookingsidene, men der ofte kan prisene være litt sånn ymse og ofte mye mer enn det faktisk er. Vi pleier ofte å bruke Airbnb. Her har du altså, jeg underdriver ikke hvis jeg sier det, men flere tusen forskjellige villaer å velge i. Du har liksom de sykeste villaene med eget svært basseng, eget kjøkken, kanskje gjerne en 2-3 soverom for deg selv, og det er ikke uvanlig for en billig penge her. Og litt tips her, hvis du ønsker å kanskje spare litt grann penger, er hvis du finner en villa du gjerne vil bo i,
og få direkte kontakt med enten hosten på den villaen, eller de som driver, altså utleieselskapet der, og booker direkte fra dem, så vil de mest sannsynlig gi deg en bedre pris enn det du finner på Airbnb. Og når det kommer til å velge villa, så det en egen prosess som vi sikkert kunne laget en hel video på. Men de tingene vi ofte pleier å tenke på når vi skal booke en villa, gjerne beliggenhet, hvor mange anmeldelser villaen har, og så klart hvordan de anmeldelsene og så klart litt sånn fasiliteter. Vi setter gjerne pris på om de har drikkevannautomat tilgjengelig, sånn at vi har nok vann hele tiden som de fyller på. Gjerne hvor ofte de rengjør. Man får ofte villaer som har housekeeping hver eneste dag, kanskje annen hver dag, eller bare et par ganger i uka. Hvordan bassenget? Vi der en god stund, så det deilig å ha stor basseng som man kan svømme litt i, leke litt i, og så klart utebad, innebad, fordeler og ulempe. Her det masse, og det vi egentlig bare pleier å gjøre å favoritisere de vi synes kanskje skiller seg litt ut og ser litt interessante ut. Lager en mappe med de på Airbnb, og så etter hvert bare går igjennom, sammenligner litt, og ender vel ofte på lokasjon, i forhold til om man vil være nærme stranda, kanskje nærme noen gode spisesteder og treningssenter. Det mange valg du kan ta, og du må bare jobbe deg gjennom det. Og da ender du kanskje opp med å lure på, ok, men hva det du skal velge? Skal du bo på et resort, et typisk hotell, eller skal du prøve deg på en villa? Det vi egentlig bare anbefaler kanskje å prøve begge deler. Vi synes begge har liksom fordel og ulempe. Altså, de aller fleste vet hvordan det å kanskje bo på et hotell. Du har hotellfrokost, du har de rammene rundt deg. Men en villa har liksom andre kvaliteter som kult å oppleve. Så prøv begge deler, og jeg vil tro at hvis du ikke har bodd i en villa enda, så kommer du til å nyte villalivet, for det noe eget å ha et så luksuriøst sted. Det et hav av muligheter, så bare jobb deg gjennom det. Så det her må jeg fortelle dere om. Jeg skal straks stikke, men vi må ta det tipset her først, som storage. Altså nå har vi hatt de to greiene her bort fra oss i cirka 3 uker. Egentlig ting som vi kanskje ikke hadde så mye bruk for på reise, og hvis du som oss og reiser med kanskje litt mer enn det du trenger, eller generelt ha mye stash med deg, så det genialt å bruke storage. Vi har nå brukt et firma som heter baliboardstorage.com. Absolutt fornøyd med de. Så la meg forklare deg sånn kort hvordan det her funker. Jeg og Kajsa var på en annen øy her i Indonesia, skulle fly dit, men vi ønsket ikke å betale så alt for mye for å legge til vekt på bagasjen, for det gjerne det som koster når du skal fly rundt her. Så da tok vi og sendte det her på storage. Dette var ting som vi nødvendigvis ikke trengte å ha med, og jeg tror kanskje flere kjenner seg igjen det, at man har med enten litt for mye, eller ting som du nødvendigvis ikke trenger å ha overalt. Og dette kan være fra sånne poser sånn som vi har, til surfebrett eller hele kofferter. Om du ønsker bare å reise med håndbagasje og legge fra deg kofferten, så kan du gjøre det, og det super rimelige priser, og helt genialt. Du sender dem bare en WhatsApp, og så kommer de enten og henter det, eller du kan levere det, og samme så kan du komme og hente det når du tilbake igjen på Bali, eller så kan de levere deg sånn som nå. Og nå sitter du kanskje og lurer på det samme spørsmålet som vi også tenkte før vi skulle gjøre det her. Kan man egentlig stole på det opplegget her? Det litt rart å bare skulle legge fra seg ting til en random person, men dette her skjønte vi fort at det supervanlig, og det jo genialt å benytte seg av. Disse folka vi jobber med nå var superhyggelige, superhjelpsomme, og svarte veldig fort, for jeg tror vi gjorde det sånn dagen før vi skulle fly. Ha en god kontakt med de, og hør litt hvordan det priser, hvordan det funker. Og hvorfor sier vi alt det her? Jo, det såpass enkelt at det digg å reise med lite når du ikke trenger alt, og du kan også spare penger på det med tanke på bagasje du må kjøpe på fly, på båt eller noe annet, og det deilig å pakke lett. Det ikke helt sikkert at tipset her til alle, eller nødvendigvis det du bruker første gang du flyr til Bali, men da vet du at det faktisk mulig. Men nå må jeg stikke. Neste tips går litt på hvordan du kommer deg rundt her på Bali. For det finnes
hovedsakelig 3 options. Hvis man ser bort ifra altså, båt og fly rundt om Indonesia, så snakker vi om Bali nå. Man har altså ikke noe særlig kollektiv transport her. Det er egentlig ikke en greie i Bali. Hverken busser, tog eller noe man kanskje er vant til andre steder. Mens her går det hovedsakelig på å enten leie seg en scooter, eller en driver, eller taxitjenester. Og da tenker jeg sånn taxi-scooter-kombotjenester. Og da er liksom taxi-scooter eller taxibil. Det kommer jeg litt tilbake til litt senere. Men driver kan vi prate litt om, fordi det er egentlig en ganske smart greie som vi bruker egentlig relativt ofte, både her på Bali, men også andre øyer i Indonesia. Enkelt forklart så går det ut på at du leier deg en driver de timene i løpet av dagen du trenger det. Det kan være enten en 10-12 timers, altså full dag, eller du kan være en 3 timers tur. La oss si du vil til den fossen og den fossen. Du er et sted på Bali, men du vil dit. Det er 2 timer kanskje kjøre hver vei. Det kan bli litt langt på scooteren, så derfor leier man seg en driver. Du setter opp den ruta du vil, og så venter den sjåføren på deg på de forskjellige stedene du er på. Og en driver er jo egentlig ganske rimelig sammenlignet med priser man kanskje er vant til for en typ 12 timers taxitur. Så det er mange muligheter der, og anbefaler absolutt å bruke det. Og da lurer du kanskje på, ok, men hvordan får jeg tak i en driver, og kanskje en litt sånn god driver som man stoler litt på? Og det enkle svaret på det er egentlig bare å høre rundt. Man får gjerne kontakter, enten om du spør hotellet, eller hosten på Airbnb-en du leier, venner, eller til og med oss hvis du trenger det. Så har vi noen kontakter, og du ender ofte opp med bare fortsette å bruke disse da. Er du fornøyd, så behold WhatsApp-nummeret til den sjåføren, og så bruker du som regel han egentlig til alt du gjør, om det er så bare frem og tilbake til flyplassen på korte turer, eller om du vil ha det en hel dag. Her finnes det mange options, og jeg tror også du kan finne folk på TripAdvisor. Jeg har ikke så mye erfaring med det, men jeg tror det er mulig. Og med det sagt, så går vi over på scooter. Og scooter er definitivt vårt favorittfremkomstmiddel. Altså bare den fleksibiliteten. Så klart, går du over lengre turer, så kan det være greit med de driverne. Men scooter, absolutt en idé. Bare gi meg 3 sek. Sorry. Første pri, bruk alltid hjelm. Bruk det ikke nå, det er typ kanskje første gangen jeg kjører uten. Det er en billig sikkerhet, og det skjer alt for mange dumme ting uten den der. Og med en scooter så er det så enkelt å bare komme seg rundt frem og tilbake til stranda, om det er frem og tilbake til et spisested. Superenkelt og relativt billig også. For de minste modellene så koster det kanskje sånn 70-75 000. Og for en litt større modell sånn som det her, type Max, N-Max, så er det kanskje rundt 110-120 000. Så et lite aspekt der, og det er vel mellom 50 og 80 kroner per dag. Man kan leie scooter ganske mange steder, enten om du bare søker opp på nett, eller om du spør hotellet ditt, så har de som regel en kontakt de bruker. Om det er Airbnb-hosten igjen, så har de også mest sannsynlig en kontakt. Og egentlig så skal man jo ha driver license. Jeg kan fortelle deg litt mer om det, men nå må jeg flytte scooteren, for nå kommer det en bil. Altså førerkort, man skal ha International Driver License når du skal leie en scooter eller kjøre en scooter her på Bali og Indonesia generelt. Det holder ikke med for eksempel det norske førerkortet sitt, man må ordne seg et International Driver License. Det som kanskje ikke er så populært å fronte, men faktum er at når du leier en, så sjekker de aldri om du har førerkort. Spesielt når du bare skal ha en scooter. Mulig det er annerledes hvis du skal ha typ mer en motorsykkel eller noe litt heftigere greier. I teorien så trenger du ikke International Driver License for å leie en scooter, men det er lurt å ha det. Og typisk, hvis du ikke har International Driver License og blir stoppet av politiet langs veien, det er ikke uvanlig, snakker av erfaring, så vil de da be deg om å betale ca. 1 million rupiah for å ikke ha International Driver License. Det er ca. 660 norske kroner, men av det jeg har hørt, så la oss si du har 200 000 i lommeboka, og det er det du faktisk bare har av penger, så holder det helt fint, og de sier seg fornøyd med det. Så det går fint, men da må du bare være litt rutinert på hvor mye penger du bærer med deg. Jeg skal ikke utnytte systemet, men man lærer jo litt her og der. Og bare et par sånne småting som kan være greit å bare ta med seg. Når du leier en scooter, så forsikrer deg om at papirene som følger med scooteren er i scooteren, og at bare det vesentlige funker, typ bremsene. Det er ikke uvanlig at speedometer ikke funker, eller at du kanskje mangler et speil, men så lenge du sjekker at scooteren er i OK stand, og før du stikker fra han du leier av, ta bilder av scooteren rundt hele, da har du sikret deg litt bevis, sånn at når du leverer scooteren igjen, at ikke de kan komme og si, ok, den bulken der, det er din feil. Nei, jeg har et bilde,
og den var sånn, nå har jeg hentet den. Vi har aldri opplevd at noen i det hele tatt har sjekket den når vi har levert den, men man vet aldri. La oss snakke om neste tips, Google Maps. Google Maps, genialt. De fleste har brukt det, men det er ikke alle som vet at du har mulighet til å laste ned et kart offline, noe vi alltid gjør på våre mobiler når vi har wifi, gjerne kanskje før man drar til et sted. Og da er det bare å laste ned hele Baliøya, så har du hele kartet uansett om du har dekning, 4G, internett eller ikke. Det har jo reddet oss ut av noen blindveier et par ganger, så det er ganske lurt tips. Og det her pleier vi å gjøre uansett hvor vi reiser, om det er andre land, eller om det er på Bali, eller om det er andre øyer her i Indonesia. Og med mye bruk av Google Maps så er det jo så klart ikke noe overraskelse at man trenger den når man sitter på scooteren, og det tar meg over på neste tips, eller kall det opplysning. Det er litt kjipt at man må ta opp det her, men det er dessverre sånn at det er realiteten nå i 2022. Kort fortalt så går dette ut på at det veldig enkelt kan bli frastjålet enten mobilen din eller vesken din når du sitter på scooteren. Og det er litt av grunnen til at jeg alltid kjører med den under t-skjorta, dekket til, og aldri mobilen her oppe, eller har ting nede i skuterrommet. Altså nå er det sånn at det skjer alt for ofte, og vi har bekjente det har skjedd med, og vi leser om det dessverre hver eneste dag. Altså de tilfellene det skjer i er når folk står langs veien, skal sjekke kartet, har enten kjørt seg bort, eller faktisk sitter på skuteren med mobilen i hånda, eller vesken på skulderen, og da kommer det gjerne en skuter med 2 folk, kjører forbi deg så sinnssykt fort. Nå er det sånn at de her er desperate, og de blir mer og mer brutale på måten og hva de er villige til å gjøre for å ta det vekk fra deg. Opplysning her er ikke kjør med noen verdistander fremme. Ha det nede i rommet her, og hvis du trenger å stoppe og sjekke opp kartet, så kan du gjøre sånn som vi pleier å gjøre, og stoppe godt inne på veien der du har god oversikt og god kontroll. Vekk fra veien og sjekk kartet der. Det er en slitsom måte å gjøre det på, men det er realiteten nå, dessverre. Så klart, dette er kanskje ikke aktuelt for alle steder, men det vi ofte ser er at det skjer gjerne på kveldstid, og gjerne rundt Canggu og Seminyak-områdene. Altså kanskje 90% andre steder her på Bali som er rolig og pent, og det er jo ingen som vil deg vondt. Og vi tar dette først opp nå, fordi i 2022 så er dette realiteten. Men nå er det superviktig at du ikke blir redd for å hverken dra til Bali eller å kjøre skuter. La oss sammenligne det sånn, hvis du drar på byen eller ut på en fest, så passer du gjerne godt på veska eller mobilen din. Samme gjelder egentlig nå på skuteren. Det kan være greit å gjemme disse gjenstandene og ta litt ekstra forhåndsregler. Dette her kan jo skje hvor enn du er i verden. Det er jo ikke noe nytt, men det er dessverre sånn at det har tatt mer og mer plass her i Bali, og det er ikke så mye mer å si om det. Så la oss ikke tenke for mye på det, men vær obs på det, for det er vår oppgave å si det her til deg. Tips er kanskje ikke nødvendigvis et tips, men det er et spørsmål som går igjen og er egentlig litt greit å vite om det er kontanter eller bankkort som gjelder. Og korte svar på det er at begge deler funker egentlig ganske bra. Altså vi bruker ofte kortet vårt. Altså det får du brukt stort sett på alle matbutikker, alle restauranter, alle hippe steder. Altså de aller fleste steder har muligheten til å ta imot kort, og egentlig ganske greit, og så er det lett å ha oversikt. Men kontanter kommer veldig godt med til en del forskjellige ting. En ting er om du skulle bli stoppet langs veien, eller om du skal fylle bensin, om du skal parkere ved en strand, så er det ikke uvanlig at det kanskje koster alt fra 2 til 10 000 for å stå der. Og så er det jo disse småtingene. Det er digg å ha cash, sånn at du kan kjøpe deg en kokosnøtt på stranda hvis noen går forbi og selger. Så vi prøver alltid å kanskje ha en sånn 200 000 til 500 000 på oss, så er man dekket for det meste. Og med mindre du har en driver gjennom for eksempel hotellet, så betaler man ofte disse her også i cash. Men dette avtaler på forhånd, og det er enkelt å få tatt ut kontanter. Og det er stort sett minibanker overalt på Bali. Er du andre steder som er litt mer remote, så er det ikke nødvendigvis en selvfølge at det er det. Så ta i betraktning, skal du et sted der du er litt usikker, ta heller ut litt mer og ha det et trygt sted. Litt tungvint, men det er verdt det. Ok, la meg snakke om det neste tipset.
Det her går litt mer på locations og hvordan man kan unngå folkemengdene. Det tro det eller ei, et ganske vanlig spørsmål. Altså, vi jo så klart veldig opptatt av det når vi på locations, fordi vi gjerne ønsker å ta bilder og videoer med minst mulig folk for å fange liksom virkelig opplevelsen av steder. Men det faktisk veldig, veldig mange som også ønsker å oppleve for eksempel et fossefall eller et utkikkspunkt uten å nødvendigvis dele det med flere titalls eller 100 andre. Vi har vel alle kjent på den følelsen av å være et sted med veldig, veldig mye folk, og at det tar litt vekk skjermen av stedet. Så det beste du kan gjøre her stå opp tidlig. Altså det det som gjelder på alle steder, og det å være der tidlig. Vil du ha en foss for deg selv, sånn som vi gjorde her i Ubud, så må vi dra tidlig. Og det det som funker, og da kan du oppleve å ha disse flotte stedene uten å stå i kø for å ta et bilde. Og det ikke uvanlig her på Bali. Når jeg snakker om tidlig, da mener man ikke sånn, ok, 8-9 tidlig, da snakker man soloppgang tidlig. De aller fleste stedene vi har besøkt ved soloppgang har alltid gitt oss en ganske unik opplevelse, og det anbefales. Jo tidligere, jo bedre, hvis du opptatt av å unngå crowds. Men nok om det. Jeg begynner å bli sulten, og det går litt over på neste og siste tips, men da må jeg opp på rommet. Så la oss stikke dit. Og da var det tid for det siste tipset for denne gang, og det rett og slett hvilke apper som greit å ha. Og her det noen av de som altså absolutt lifesavers på dager der du ikke orker å gå ut og helst bare for eksempel vil ha middagen servert på døra. Disse appene her altså helt geniale, og jeg tar for meg 5 av de, sett bort ifra Google Maps, den har vi allerede pratet om, og det finnes sikkert noen andre også, men disse vet jeg ikke om enda. Og første appen My Bluebird Taxi. Veldig selvforklarende, men en taxi-app. Sånn som Uber eller andre apper, så kan du lett bestille deg en transport hvis du trenger å komme deg fra A til B. Og her går altså prisene på enten fastpris eller taksameter, og egentlig veldig, veldig greit. Man bruker det som regel på de mest vanlige stedene her på Bali. Og neste app går litt sånn multikombo der, men det Grab. Her får du også muligheten til å bruke samme taxifunksjon, men da på en scooter, noe som gjør det mye lettere å komme seg rundt og dodge trafikken, for det det mye av her på Bali. Så en taxiscooter, de har med hjelm typisk, dobbeltsjekk det, betaler gjerne gjennom appen hvis du har registrert kortet ditt her, enkelt og greit. Men Grab leverer også mat, og det gjør også app nummer 3 som heter Gojek. Så Gojek og Grab har matlevering på døra med et tastetrykk, og det så enkelt. Bare åpne appen, gå inn, søk opp din favorittrestaurant, og så får du opp hele menyen der. Legg til i handlekurv, bestill, og så koster det typ kanskje 4-8 kroner for frakten. Og det ingenting, og det skulle jeg ønske vi hadde i Norge, for det koster en formue. Bestiller her, og så tar det alt fra 10, 20, 30 minutter, alt ettersom hva du bestiller, hvor du bestiller fra. Fordelen med å ha de 2 appene at noen restauranter nødvendigvis ikke på Grab-appen, og da de ofte på Gojek-appen og vice versa. Og den der skal vi bruke nå etterpå. Men først må jeg fortelle om 2 apper til. WhatsApp, de fleste har vel hørt om det, men som i Norge så ikke det en app vi bruker i det hele tatt. Men her nede så det som gjelder. Registrere nummeret sitt, og da kan du basically kontakte og ringe hvilket som helst nummer. Det her vi tar kontakt med enten restauranter hvis de kjører ut mat, eller om det sjåfører, hoteller, altså det aller meste man skulle trenge, og hvis det folk du må prate med. Og siste appen Google Translate. Den kan være veldig greit å ha. Det kanskje ikke den appen du nødvendigvis trenger sånn alt for mye på Bali, men her kan du også laste ned språk sånn at du har det offline, og kan enkelt for eksempel translate fra norsk eller engelsk til språket her nede. Når vi brukte den her når vi reiser rundt på East Java, så var det supergunstig, ettersom driveren vår ikke det hele tatt kunne et engelsk ord. Så da var det bare superenkelt for oss å lese inn det vi ville si på engelsk, og så kommer det på det språket han forstår, og sånn kan man enkelt kommunisere. Så de 5 appene absolutt verdt å vurdere å laste ned, og før vi bruker en av disse 2 appene til å bestille en deilig middag her på døra, så kan man også si at det noen av disse restaurantene som du kanskje vil spise på, som ikke finnes på Gojek eller Grab, men da det verdt å ta kontakt på WhatsApp-nummeret til restauranten, for mange av de leverer ofte maten til og med gratis hvis du i nærheten. Vi gjør ofte det også med disse restaurantene, og det helt genialt, og spesielt sånn som i dag. Nå skal jeg inn der og jobbe, og da det digg å slippe å bruke tida på å dra ut. Da det bare å bla igjennom hva enn du vil ha av mat, legge til, og så det gjort.
tar kanskje 30 sekunder. Boom. Og mat bestilt. Enklere blir det ikke. Og med det så avslutter vi denne videoen her. Og det var de tipsene for denne gang. Jeg håper virkelig dette her kan komme godt med til din fremtidige Bali-tur. Og stay tuned på kanalen vår for kommende videoer. Vi ønsker jo gjerne å fortelle dere mer om sånne her type tips eller guider eller hva enn det skulle være. Så husk gjerne å abonnere, lik videoen, fortsett å bli med oss på reisen. Så skal vi hjelpe deg med dine kommende turer. Solnedgangen nå. Wow, wow, wow. Droppe solnedgangen for å fortelle dere om tips. Det fortjener en sub. Det er fair, det er fair. Jeg gleder meg til mat, ass. Jeg også. Seik! Oi, er du med? Hæ? Har ikke jeg laget den her selv? Søren. What?